Hej alle sammen. Velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Dette er Har jeg fundet kjærligheten? Del 40! Skal det kake, men jeg har jo i alle fall kaffe da. Jeg har jo ikke kake da, men har noe annet da, men det gidder jeg ikke å hente nå. Nå har jeg kaffen her da. Det funker det. Det er to damer som jeg på Facebook som jeg har kontakt med. Eller er det egentlig på den måten? Det vil si i hvert fall uenig er det på den måten. Hvis det er en hun da, hvis det ikke er en han da, det er faktisk litt usikkert, fordi at jeg synes det er noe rart med den der profilen hennes, altså det er, jeg får ikke det til å stemme. Mørkt det bildet blir da. Jeg følte til henne. Og det, altså jeg synes det er veldig rart det der med hun der, hvis det er en hun da, det vet jeg faktisk ikke helt sikkert. Men i hvert fall så det er noe, så tenker jeg at jeg burde jo ta det jeg får. Men altså, jo på en måte, men jeg tenker også det at jeg har jo ikke lyst til å bli lurt. Hvis det faktisk ikke er en dame som er bak den profilen, så hvis det er en mann, ikke at jeg har det mot de som faktisk liker, altså jeg har ikke det mot hverken en eller flere menn som liker andre menn, men altså jeg har ikke det mot den og de som liker det samme kjønn da, men sånn er ikke jeg. Jeg er heterofil. Og når det kommer til den der profilen, du er en dame som jeg har kontakt med, altså kontakt med, altså damer, jeg har jo flere enn to damer. Det er jo flere enn to damer som jeg har kontakt med på Facebook, men jeg mener sånn som jeg ser det da, ikke sant, på den måten, ja. I hvert fall, ja, det er kanskje ikke helt sånn med hun andre da, det er jo mer sånn, ja, for hun andre som jeg også har kontakt med da. Sånn som jeg oppfatter hun da, det er sånn jeg forstår hun da, at hun vil bli bedre kjent med folk før hun godtar venneforespørselen som de har sendt til da. Og jeg har sendt hun en venneforespørsel. Og hun skrev et eller annet om at hun skrev ikke du, eller sånn. Nå husker jeg ikke akkurat alt jeg har skrevet da, men det var et eller annet om at jeg har skrevet da, til meg på Facebook, at hun har skrevet et eller annet om at hun vil bli godt kjent med folk før hun godtar venneforspørselen deres, venneforspørselen deres, ja, et eller annet sånt, ja. Og det er greit, ja, så da, men det høres ikke akkurat ut som det er, at hun er interessert i meg da, men det er jo ikke sånn som jeg kan vite med en gang da, men det, når det gjelder hun der som jeg er usikker på da, hvis det er, om det er en hun da, om det er faktisk den personen som er, at det er faktisk den personen som er bak profilen da, det kan være nei, det er veldig provoserende når man ser inne på en profil, og så ser man på en bilde, og kanskje det blir fler, og i det tilfellet henne så er det jo da, ikke hun som jeg snakket om det med å bli godt kjent, men hun der som
Ja, hun som jeg starta, jeg tror jeg kan huske, jeg tror jeg kan huske da, hun som jeg da, når jeg begynte å prate om to damer, så i denne videoen så, eller prater om da, men jeg, altså hun jeg starta med å prate om da, i denne videoen, etter jeg kan huske så, jeg mener det, ja, la oss starte den. Jeg prøver å ikke være pirkete på det jeg sier, altså, men jeg bare vil ikke at jeg skal si noe som feil. Da. Jeg vil være korrekt med det jeg sier. Da. Kanskje høres ut som at jeg har problemer med å snakke. eller i hvert fall eller at jeg har problemer med å snakke rent. Da. At jeg liksom kommer aldri til saken. eller at det tar lang tid i hvert fall. Da. Men, altså, det er ikke hensikten, altså. Det er bare at jeg vil... at jeg vil at det jeg sier skal være korrekt, og jeg vil ikke si noe som ikke stemmer, da, etter at jeg stoppet filmen, da, og så skal jeg da sette i gang og få overført videoen til YouTube, og så det er forrige gang det, og så kommer jeg på det at, åja, det ja, der sa jeg feil, ikke sant? Men da går det selvfølgelig an å rette opp det i den neste videoen igjen, da. Det er jo en mulighet, da. Ja. Men jeg prøver i utgangspunktet, og jeg prøver ikke å si noe feil, da. Jeg prøver å si korrekt, da. Jeg prøver å prate, eller at det jeg sier, at jeg prøver å være korrekt, men jeg sier at det jeg sier skal være korrekt. Og jeg prøver ikke å pirke på ting. Jeg prøver virkelig ikke det, altså. Jeg prøver å unngå det. Jeg vil, ja, kanskje ikke virker sånn, men det er jeg prøver å få på det, og prøver å unngå å pirke på ting. Nelia, hun der, altså hun der som jeg er litt mistanksom, da, som jeg ikke faktisk vet om er hun, da. Hun må jeg skrive engelsk til. Og det er greit nok. Det er ikke dermed sagt at det er en person som driver og lurer meg for det, men at den personen som har den profilen, at det ikke er den virkelige personen. Ja. Altså, det er bare at når jeg går inn på profilen til velkommen, så får jeg liksom følelse at det er noe som ikke helt stemmer. At det er en falsk profil, da. At det ikke er en ekte profil, da. At det er en profil, men det er ikke... Ja, at det er ikke den som... Den, at det er en profil som en person er lang, da. Og så har den personen da, tatt kontakt med meg, så jeg skal tro at de bildene jeg ser på den... Og det er vel to bilder her, men jeg husker at jeg har sett på den profilen til vedkommende. Og jeg skal tro at det er da den personen, og så er det egentlig en helt annen person. Og da en mann. Men altså, jeg kan ikke vite det sikkert, men den personen virker i hvert fall veldig interessert i meg, og jeg har ikke møtt vedkommende. Det er liksom det at den personen virker veldig ivrig etter å ha kontakt med meg, da. Mens den andre, det blir jo da, mens da den andre personen blir jo det da. Kan jeg da skrive til på norsk? Og det er en person som jeg har møtt før, som jeg møtte på Storefjell. Det er et svært høyfjellshotell som ligger i Gol. Ja. Og det er veldig flott hotell, og når jeg var der, og jeg tror ikke jeg snakket med ham, men jeg så i hvert fall. Jeg tror jeg har chattet med, jeg håper dere vet hvem jeg driver nå og driver og prater om, altså. Eller som jeg driver og, at det ikke, jeg håper ikke det blir misforstått at prater om hvem er han prater om nå, er det hun eller hun? Altså, nå mener jeg jo andre, hun som er da, ikke den personen som jeg er usikker på om er den personen da, som jeg har sett på profilen da. Nå snakker jeg om hun, den andre, andre blir viktig å si, ja. Den andre personen, den andre dama da, mener jeg at jeg har snakket, jeg har chattet med før på Facebook for en ganske lang tid tilbake.
Og nå har fått kontakt med hun igjen på Facebook, da begynner hun å chatte med hun. Sannsynligvis igjen da. Som jeg, ja, det blir jo riktig å si igjen, for jeg mener jeg har chattet med hun før. Ja. Men om hun er interessert, altså sånn, om hun er ute etter noen forhold, det vet jeg ikke. Det er, på profilen hennes, etter det jeg kan huske, så står det single. Men det gjør det også på den profilen til hun første dame. Så, ja, hvis det er en dame da. Når det gjelder hun andre da, som er faktisk hun andre, så jeg tenker at jeg burde jo egentlig gå forsiktig fram da, og jeg burde ikke bare spørre rett ut, jeg burde, ja, faktisk chatte med og over lang tid, og ja, holde, ikke sant, holde i gang da, og så etter hvert så kan jeg jo være dypere da. Når det gjelder hun første da, hvis det er hun første, ja, det kan være en han, da har jeg allerede vært dypt da, fordi at den vedkommende virker jo interessert i meg da, og da, ja. Men altså, ja. Men jeg burde egentlig satse på hun andre da. For det vet jeg med helt sikkert at det er faktisk den personen som er, det er da persons profil, at det er den personen da. At profilen er den personen, og det er den personen, ja. Ja. Så det, ja, det er det. Så det, men det er, så ja, men altså, og likevel så vil jeg jo se han da. Selv om jeg burde jo gjøre det som er mest lettvint da. Og det som er faktisk lettvint. Det burde jeg, men allikevel så synes jeg det er greit å se han da. Går det ikke med den, så prøver jeg på den. Ja. Går det ikke med den, så prøver jeg på den. Hvis det ikke går med den personen, som da kan være ikke den personen. Men det er jeg ikke helt sikker på enda. Og jeg tenker at jeg vil ikke spørre om det. Det er jo litt sånn, og det er ikke litt heller, det er jo egentlig for drøyt da, hvis jeg begynner å anklage vedkommende for å lure meg. Men det kan jo være tilfelle. Det kan faktisk være tilfelle. Ja. Men i hvert fall så, det er jo en sjanse at nå er det faktisk på vei til å begynne å skje noe med meg og det der med kjærligheten. Men, det er ikke sikkert, men at det kan nå, ja, altså nå, eller nå er det, altså det kan virkelig være på vei da, at det er. Det er virkelig på vei da, men det jeg skal ikke si, for det er ikke så lurt å være, det er ikke så lurt å ha en for stor forhåpning, fordi at det er kjedelig hvis det skulle vise at det ikke er tilfelle. Så, ja. Men det som skjer, det skjer, og det, altså, skulle vise at den første dama, hvis det er en dame da, at det faktisk ikke er en dame, at det er en mann, og ja, at det blir lurt da. Så, ja, det er jo det dumt. Og skulle vise at den andre personen da, som virkelig er en dame da, at vedkommende ikke er ute etter noen forhold da, så ja, så det er ikke noe vits å sette seg ned og grine. Jeg kan sitte, men ja, det, jeg sitter jo nå, men jeg mener det er ikke noe vits å gjøre det verre da, det er like, da må jeg bare fortsette livet videre. Ja. Og fortsette prosessen for å finne kjærligheten, at jeg da holder, jeg må fortsatt holde det gående da. Så det, ja da. Men jo,
Spennende å se hva som skjer. Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.